Var det vanskelig å se? Sånn. Ja. Har du ikke svimmel nå da? Men jeg kommer til å få fabrikken nå. Fabrikken? Ja. Hva er det? Skal du på fabrikken og lage noe, eller? Ja. Hæ? Det. Slide opp litt. Slide opp? Jeg vil bare vise meg i film der. Jeg skal hoppe. Ok. Hva står det? Det er på det nærmeste. Nei, det er på det nærmeste. Ok. Hva står det? Hei, Jonas. Ja. Ja, Jonas. Kickflip. Ja? Ok. Takk for i dag.